God aften, kjære kulturvenner. Velkommen til Krafttak for kultur og andre dag av Krafttak for kultur. Dere fikk vel med dere at vi hadde storstilt åpning her i går med kulturministeren på besøk. Og da kan vi vel si at dette det første store arrangementet etter at senteret offisielt åpnet. Det blir et stort arrangement. Det mange aktører. Jeg tror vi cirka 200 skal opp på scenen her i løpet av kvelden. Så jeg håper dere bærer over med litt. Det mye logistikk som skal fungere, så vi håper at vi klarer å få dette til å gli ganske så smidig. Første avdeling så det Stranden og Jevnaker som sitter på plass her allerede, som skal i illen, og så kommer Apropos, Da Capo og Hønefoss Ungdomskorps. Før vi skal ha en liten pause. Og så etter pausen så skal vi få lytte til Ringerike Anishar, Halvdan Svartes guttekor, Crescendo, håper jeg sa det riktig, og Ringerike Mannskor, og Da Capo igjen til slutt. Og så skal det hele avsluttes med et stort fellesnummer. Det kan dere glede dere til. Men vi har som sagt mye vi skal gjennom, så vi starter allerede nå med et ordentlig interkommunalt, eller hva skal vi si for noe, fylkesoverskridende prosjekt, samarbeid. Det nemlig Stranden Musikkorps og Jevnaker Ungdomskorps, som har, ja, det vel noen år dere har holdt på med dette her nå, slått seg sammen. De var ganske få hver på sin kant og fant ut at det var smart å slå seg sammen. Så nå har de øvrig annen hver uke på Bønnes på Jevnaker, tror jeg det. Det ikke det? Og så på Stranden Ask skole, nei, Stranden skole. Stranden skole, ja. Og de dirigert av en ganske så ny dirigent, som har vært med i ganske få øvelser, har jeg skjønt. Nemlig Freddy Haug, og han og korpset vil starte med Celebration for Winds and Percussion. Vær så god.
Strand Musikkforening og Jevnaker Ungdomskorps under ledelse av Freddy Haug var det, og de fortsetter med et norsk stykke denne gangen, Tirna Noir. Det kjenner dere sikkert fra Vamp. Kolbein Falkeid det som har skrevet teksten. Det blir lite tekst nå, tror jeg, men musikken får dere i hvert fall høre med, som da signert Øyvind Staveland. Thank you.
Tirna Noir var det. Da skal Strand Musikkforening og Jevnaker Ungdomskorps avslutte. Jeg vil få lov til å be apropos om å gjøre seg klare til å entre scenen når disse ferdig. Korpset skal under ledelse av Freddy Haug få lov til å avslutte med en ordentlig klinelåt fra 70-tallet. Jeg tror det noen som har i hvert fall hatt en sånn der sen dans etter denne melodien her, en gammel Chicago-slager, If You Leave Me Now. Thank you.
Tusen takk til Stranden Musikkorps og Jevnaker Ungdomskorps. Et ordentlig interkommunalt samarbeid der altså. Og dette jo et regionalt kulturhus vi befinner oss i. Og Krafttak for kultur jo meningen å vise noe av bredden vi har i kulturlivet i regionen vår, og samtidig også skaffe noen midler til dette huset. Som dere kjenner til, så det jo stort sett drevet på frivillig basis, med en unntak av noen få ansatte. Så nå kan Jevnaker få gå den veien, og så får vi inn et kor opp på den siden der. Jeg tror kanskje det noen korpsfolk også som vil begynne å gjøre seg litt klare til litt senere. Da det på tide med en liten quiz, ikke det? Fredag kveld. Quiz. Hva det som går fra Chicago til Los Angeles? Sier ikke mer, jeg.
thousand miles all the way. Maybe you can get your kicks on Route 66. Well, we go to St. Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City is mighty pretty. You see Amarillo, Gallup, New Mexico, flags of Arizona. Route 66 med Apropos, og nå skal vi få inn et annet kor fra Hole, nemlig Da Capo, og jeg tror vi skal få opp ungdomskorpset også med det samme her, så vi får rigge oss til. Da Capo er vel definitivt det største koret i regionen her. Jeg vet ikke hvor mange dere er nå, jeg. 80 stykker eller sånt nå. Bare 55. Men med de andre som står her, så blir det cirka 80 til sammen. Og Da Capo, de skal vi også få høre litt senere i programmet etter pausen. Men nå skal de sammen med Apropos fremføre en en salme, skal vi kalle det det. En hymne, er vel mer riktig å si. Nemlig hymnen som heter bare Hymne av Nils Larsen. Og jeg er faktisk ikke sikker på om det da er Da Capos dirigent Harald Hellesæter, eller om det er Stein som skal dirigere den, men det er Harald Hellesæter som skal få lov til å dirigere Hymne av Nils Larsen. Yeah.
Dette koret, sammenslåtte koret, det skal nå sammen med Hønefoss Ungdomskorps som sitter her få lov til å fremføre en gammel Glenn Miller-låt. Og Hønefoss Ungdomskorps har derfor konvertert til en slags quasi-storband for denne anledningen. Det er nemlig stykket Don't Sit Under the Apple Tree. Vi I Hønefoss Ungdomskorps skal få lov til å spille et stykke til for dere før vi også tar pause. Det et stykke som heter El Camino Real. Det vel utenlandsk, spansk tror jeg, og betyr noe sånt som kongelig vei. Thank you.
Vi skal fortsette med litt korps. Det ikke bare litt, det det største amatørkorpset på Ringerike, nemlig Ringerike Andersar. De har lånt inn dirigenter fra Hønefoss korps i dag. Litt sånn utveksling derimellom også veldig bra. Og de starter med en bossa nova, soul bossa nova. Vær så god. Thank you.
Ringer ikke Janne Schaar, de fortsetter med mer svingende rytmer. Denne gangen så det trombonerekka som skal få lov til å vise seg fram. Alle sammen i Bunch of Bones. Da skal vi få inn noen karer fra Jevnaker inn på scenen her. Det nemlig Halvdan Svartes guttekor, som består av en gjeng med kjekke unge menn fra Jevnaker og omegn. De skal sammen med Ringerike Janne Schaar fremføre en vamplåt. Det Ja, det var Vamp, har vi vel hørt før i kveld også. Denne gangen så det Månemannen som skal fremføres sammen med Ringerike Janne Schaar og de, som sagt, foranledningen dirigert av Øystein Olsen Valdesten. Thank you.
dypt og stilig. Kom igjen, folkens, bli gjerne med og klapp. Nå svinger Eksos eg i siste dansen, og skikker ned den før. Snart vekker sol og vannet ut av transen, mens tråd sprescher og vampyret dør. Nå det sent, nå det tidligt. Se månemannen bukke djupt og stilligt. Nå det sent, nå det tidligt. Se månemannen bukke djupt og stilligt. Til Halvdan Svartes guttekor. De kommer igjen om ikke så veldig lenge. Nå skal vi få inn noen like vakre damer. Og det Crescendo som skal inn på scenen. Sammen med Ringerike Janneskjær skal de fremføre Gabriellas sång, som dere sikkert har hørt og sett i filmen Så som i himmelen. Fått en stund her, boy.
Takk så langt til dirigent Øystein. Han kommer tilbake om på slutten av programmet her, sammen med Ringerike Janisjar. De skal få lov til å hvile litt nå, men vi lar de bli sittende, sånn delvis, i hvert fall de fleste av de. For nå skal Crescendo få lov til å ha sin avdeling. De Crescendo, sa jeg riktig nå. Jeg fikk påpakning her, jeg sa feil tidlig i dag. Crescendo. De har en ny dirigent for året, Dmitrij Ermilov. Og de skal starte med et stykke som heter Stille, skrevet av Johan Kvandal, tekst av Einar Skjæråsen. Det neste crescendo skal fremføre er en gammel, nei, ikke så gammel, men en stykke, passe gammel, stykke fra Oscar Petersens hånd. Dere kjenner jazzpianisten. Det er en litt morsom, morsom historie bak dette stykket. Det er nemlig slik at han satt i studio i 1962 og var ferdig med å spille inn en plate, og så sa teknikeren at kan ikke dere spille litt, vi har litt teip igjen på slutten av båndet her, kan ikke vi bare spille et eller annet. Og så spille en blues, sa han, teknikeren, og Oscar Petersen, han tok oppfordringen og satt seg ned, og så spilte han ikke en blues, men en melodi som han improviserte, basert på Negro Spiritual harmonier som han har vokst opp med. Og resultatet, det ble Hymn to Freedom, som vi nå skal høre. Thank you.
Crescendo, det er distriktets største damekor, rene damekor. Og de skal ikke gå av scenen helt ennå, for de skal få besøk av det største mannskoret, rene mannskoret i distriktet. Så da tror jeg de må flytte litt fremover her for å få plass. Det er da Ringerike mannskor som kommer på scenen. Shia Hamba, vær så god. Ringerike mannskor og Crescendo. Shia Hamba, kom kan jeg kjøkos. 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 Shia Hamba, Hamba, Shia Hamba. Hamba, Shia Hamba, kom kan jeg kjøkos. Hamba, Shia Hamba, Hamba, Shia Hamba, kukan yeiken kos. We are watching in the light of God. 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 We are watching, watching, we are watching. Marching, we are marching in the light of God. We are marching, marching, we are marching. Marching, we are marching in the light of God. Shia Hamba, kukan yeikenkos. Shia Hamba, kukan yeikenkos. Shia Hamba, kukan yeikenkos. Shia Hamba, kukan yeikenkos. Shia Hamba, Hamba, Shia Hamba. Hamba, Shia Hamba, kukan yeikenkos. Shia Hamba, Hamba, Shia Hamba. Hamba, Shia Hamba, kukan yeikenkos. Ringerike mannskor og Crescendo med Shia Hamba. Da skal vi få lov til å takke Crescendo, og så skal vi gi litt bedre plass til Ringerike mannskor. Hei, du fikkende måke, og hei, la meg følge. Du tror til
Rasken i bumba, rasken i bumba, opp på Tønsberg, opp på Trumma, sa det går i dans, så hei det gjør i dundra, hei det gjør i dundra, hei det gjør i dundra, hei det gjør i dundra. Så hei det gjør i dundra, så hei det gjør i dundra. Katta, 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 katta sa du på taket. Hvor skal med ovitten være at det frøser på våre føda? Katta, katta, katta satt opp på taket, på taket at det sine døgna, sine døgn skal med ovitten være, ovitten være, frøser, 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 med frøser på våre føda, med frøser på Dere hørte katten. Akkurat I dag så den utlånt, riktig nok. Men den var ikke noe dårligere for det. Finn, kom hit. Hva det beste katten vet? Nei, du tør ikke si det engang. Og jeg tror ikke det at du skal få det her I kveld. Da. Det passer seg ikke, kanskje. Men derimot, en liten boks med gourmet kattemat, det skal du få. Vær så god. Tusen takk. Det var Ringerike mannskor, mine damer og herrer. Og de skal få lov til å være med helt til slutt også, sammen med alle oss andre på avslutningsnummeret. Men nå skal de vike plassen til fordel for et litt mindre mannskor. Nå skal vi nemlig tilbake igjen til Halvdan Svarte, som vi så her litt tidligere. To glad.
Halvdan Svartes guttekor fra Jevnaker, og det Lydia Myhre som dirigent og pianist for denne gjengen med glade gutter som liker seg altså med irsk-inspirert musikk. Og vi skal fortsette med noe som jeg tror har noe irsk tilknytning i hvert fall. Det heter Erie Canal, som jeg lurer på om det faktisk i New York. Skal det stemme? Ja, de nikker. Da var jeg ikke helt på jordet. Erie Canal med Halvdan Svartes guttekor. She's a good old worker and a good old pal. 15 miles on Erie Canal. We haul some barges in the day, filled with lumber, coal and hay. And we know every inch of the way from Albany to Buffalo. Coming to a town, you always know your neighbor and you always know your pal. If you ever navigated on the Erie Canal, I said. My pal, 15 miles on Erie Canal. You can bet your life I never part with Sal. 15 miles on Erie Canal. Get up, mule, here comes a lock. We'll make room about 6 o'clock. One more trip and back we'll go. Right back home. Your life on every part we tell. 15 miles on the Erie Canal. A friend of mine once got a sore. Now he's got an open jaw. Cause she let fly with narrow toe and kicked him back to Buffalo. Low bridge, everybody down. Low bridge, we're coming to a town. You always know your neighbor and you always know your pal. If you ever navigated on the Erie Canal. Low bridge, everybody down. I said, low bridge, we're coming to a town. You always know your neighbor and you always know your pal. Always know your neighbor and you always know your pal. If you ever navigated on the Erie Canal.
Halvdan Svartes guttekor fra Jevnaker altså. De skal få lov til å avslutte sin lille avdeling med The Rose, en gammel Bett Midler-låt. Some said love, it is a river that rolls, that tender reed. Some say love, it is a razor that leaves your soul to Some say love, it is a hunger, an endless seeking need. I say love, it is a flower. Halvdan Svartes guttekor. Takk til dere. Nå skal vi da, som sagt, gå over grensa til Ringerike og videre utover Steinsletta, så ut i Hole. Der finner vi et lite beskjedent kor på, var det 55 stykker vi sa det var her i dag? Nemlig Da Capo. Thank you.
Det er vel feil å kalle Da Capo for et rent holekor. Det er vel vel så mange ringrikinger I koret der. Så et ordentlig interkommunalt foretak der er også. Nå skal de få lov til å være de som skal si, avslutter den offisielle delen av programmet med stykket Bohemian Rhapsody. Et stykke skrevet av det britiske rockbandet Queen for en god del år tilbake. Det var vokalisten Freddie Mercury som lagde plata Night at the Opera. Og sangen egentlig en parodi på rockeopera-sjangeren. Og har en veldig uvanlig musikalsk struktur til å være popmusikk. Så vi får høre da om Harald og Da Capo klar med Bohemian Rhapsody. Vær så god. Is this the real life? Oh!
Tusen takk til Da Capo og Harald Hellesæter. Nå skal vi bygge om scenen her. Hvis dere har en liten halvtime, så... Som vi hadde det i 2002 under byjubileet, så skal vi gjøre reprise i dag. Vi skal nemlig avslutte hele konserten med en udødelig ABBA-låt. Nå skal vi ha plass til alle mannfolk opp på trabulantene. Det vil si, de må stå veldig tett, for mannskoret har ikke kommet opp enda, og de er mange. Vi skal som sagt avslutte med en udødelig ABBA-låt. Jeg tror dere vet hvem jeg mener. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you've probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I ask in all of this need. What joy, what a life, what a chance.